Det skjer noe rart når du dør, og noen ler. Og det går kaldt ned over ryggen mens du langsomt ser. Du bedratt, bedratt, du bedratt. Du kan ikke være trygg, for du kan bli bedratt. Har du følt deg trygg denne uka her, eller? Jeg og gjengen, vi har vært ute igjen. Hva gjør du hvis du skal hjelpe en jomfru i nød å starte bilen? Og så kommer den ekte eieren, og jomfruen er borte. Unnskyld, kunne du bare hjelpe meg fort? Jeg får ikke tenninga i, eller så får ikke på tenninga. Det er et eller annet, men jeg tror jeg kanskje har bøyd nøkkelen eller noe sånt. Kan du klare? Jeg har to stykker, så jeg kunne du ha prøvd å få starten. Eller fått vridd den om. Hei! Hva er det som skjer her? Han bare spurte om jeg kunne hjelpe meg å få start på bilen. Hvem er du? Jeg bare gikk forbi her og spurte om jeg kunne hjelpe ham. Ja, han går ikke inn i låsen da. Det her er nøkla til bilen. Det her er min bil. Hva er det som foregår? Hva er det som foregår her? Nei, husk. Jeg har aldri sett henne dama. Kjenner du henne? Nei. Hun spurte om jeg kunne hjelpe meg å låse bilen. Hva er det her for? Jeg vet ikke. Hvor går det? Nei, altså. Nei, det er bare din bil. Er det din bil? Ja, det er min bil. Kom bare og satt seg i bilen. Da prøvde du å ramme bilen din. Sånn seriøst. Jeg så jo at du bare satt deg. Du kjenner ikke henne? Nei. Hun ropte meg og spurte om jeg kunne låse bilen for henne. For du fikk ikke nøkkelen inn i bilen, og hun ga meg noen nøkler. Jeg stod der hele tiden, jeg så ingen andre enn deg. Ja, men hun dama stod jo her. Hvordan dame? Hun svart kåpet der. Jeg så ingen andre enn deg, seriøst. Ja, men du så jo hun dama som gikk på. Du så jo hun dama i svart kåpet som startet nå. Hun stod jo her. Ring pulten. Hallo, det er Kristian Jomart. Jeg vil gjerne rapportere forskjell på bilen til deg. Du, se her, se inn i bilen. Nei. Se. Du blir lurt. Faen. Skjult kamera, man. Faen. Fortell meg nå. Har vi en deal? Eller er det no deal? Du, jeg var ikke snulla. Hva tenkte du da du så at jeg ikke var snulla? Det er såpass. Takk skal du ha. Kan ikke du fortelle til kameraet nå hva du tenkte da du så at det ikke var snulla? Nei du, jeg så til kameraet, så jeg prøvde å styre unna, men det gikk ikke. Fortell meg nå, er det deal? Eller har vi en no deal? Du dere, jeg var ikke snulla, Berge Hansen. Hva tenkte dere da dere så det nå? Jeg tenkte det var veldig overbevisende da, for det første. Skummelt overbevisende det kostymet du hadde på deg. Nei, jeg ble helt blåst ut. Jeg ble helt satt ut av at det ikke var deg. Hvordan er det å komme som same til Sandefjord? Liker de andre folkeslag der? Og hvorfor er det bare lov å ha hund på hotellet? Det finnes jo andre dyr, sånn som rein for eksempel. Velkommen til Rika Park Hotel Sandefjord, du snakker med Therese. Ja, heisan, det er Torbjørn Hetta som ringer. God dag. Hei. Du, jeg lurte litt på disse hotellrommene deres. Er det muligheter til å ha med noe dyr der, eller? Noen rom så har vi, eller vi har hunderom, ja. Ja, men hva om man hadde et litt større dyr som, på størrelse med en ganske stor hund? Hva slags dyr er det? Nei, da blir det jo rein, vet du. Hva sa du? En rein. Vi skal på noe sånn sametreff i Sandefjord. Ja, ja nei, det tror jeg ikke. Den er jo rein. Den er jo rimelig husrein. Ja. Tror du det lar seg ordne, eller? Nei, det tror jeg ikke, dessverre. Men er det noen mulighet hvis vi for eksempel leier to rom, kanskje de beste rommene dere har, så kan vi ha rein på den ene, og så kan jeg være på den andre? Nei, fordi rommene vi har som hunderom, det er ganske små rom.
Ja, men da kan jo kanskje reinen være der inne. Nei, jeg tror ikke det. Nei, det er helt umulig, eller? Ja, dessverre. Har dere noe høy eller noe sånt, så kanskje kan stå ute med bjella? Henriette, du har jo vært på besøk hos ordføreren i Tjøme denne uka, og jeg husker jo at de hadde som valgløfte at de skulle bygge sykkelsti, men den kom aldri. Nei, de har ikke penger til det, og jeg foreslo at de kunne ta litt fra helsesektoren. Da tar vi en titt på det. Vi dro ut til Tjøme for å besøke John Martiniusen. Første sak på agendaen var fugleproblematikken på øya. I forbindelse med dette programmet så var vi rundt og snakket med litt turister i sommer. Og det var en del av de som klaget veldig mye om fuglene som var her, at det var veldig mye fugler. Fugler? Ja. Ja vel. Synes de det var for mange fugler? Ja, det var noen som var ganske aggressive. Ok. Hva er det du har tenkt å gjøre med det? Vi kan jo ikke begynne å, hva skal jeg si, avlive fugler hvis de har vært aggressive mot noen, sånn som jeg ser det da. Men det er jo ting man kan se på. Ja, fordi at det er jo litt kjedelig hvis dere mister turister og sånt på grunn av fuglene. Ja, som sagt, det er en ukjent problemstilling. Ja, ja, ok. En av de viktigste sakene i kommunen er gang- og sykkelsti som en del av skoleveien for 50 barn. Ordføreren forteller at pengene som var tiltekt dette formålet er brukt opp, men jeg har heldigvis en løsning på dette problemet. Så kan ikke dere bare ta litt penger fra andre ting da, hvis dere sparer litt på helse og... Det er ikke... Vi kan ikke ta penger fra en sektor og gi det... Ordføreren kjøper ikke helt forslaget mitt om å ta penger fra helsesektoren, så jeg skjønner at jeg må spesifisere det litt grundigere. Men det er jo viktigere at disse barna får en vei, trygg vei og overlever enn at de gamle gjør det, for de skal jo dø uansett. Ja, det er jo en litt kynisk måte å se det på, kanskje. Men altså, som jeg sier, altså, vi må jo kunne se... Ordføreren tok det veldig pent da vi fortalte at vi bare hadde tullet med han. Til vignettmusikken så har jeg spurt min gode venn, komponist Einar Frøysa, om hjelp. Big J og Little T har søkt inn, og vi har selvfølgelig laget en musikkvideo i Stalker Style. Det er noe rart her, men du kan ikke skjønne etter. Noe er på trynet, noe som du ikke kan se. Det skjer noe rart når det går, og noe ler. Og det går katter over ryggen mens du langsomt ser. Du er bedratt, bedratt, du er bedratt, du er bedratt. Du er bedratt, bedratt, du er bedratt. Du kan ikke være trygg, for du kan bli bedratt. Det står en kar på døra. Han stiller 20 spørsmål om sikkerhet og trygghet, den som ikke holder mål. Han selger deg en pakke som er nok så dyr. Har du noen gang truffet en frekkere fyr? Du er bedratt, bedratt, du er bedratt. Jeg har skrevet et dikt om akkurat dette. Du er bedratt, bedratt, du er bedratt. Du kan ikke være trygg, for du kan bli bedratt. Hattie me, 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 hatt
Takk for i dag! Du er blitt lurt! Det skjer noe rart når du går, og noen ler. Og det går kortner over ryggen mens du langsomt ser. Du bedratt, bedratt, du bedratt. Du kan ikke være trygg, for du kan bli bedratt. Ha ha ha!